bursdag. Jeg føler meg så utrolig nedfor. Og altså, jeg vet ikke, jeg bare føler meg så alene. Det er ikke noen god følelse å sitte med på en sånn dag. Så jeg bare vet ikke. Altså, jeg er jo ikke alene. Det vet jeg jo. Og jeg vet jo at jeg har folk rundt meg, men da er det bare følelsen. Så det kan nok være bare det at jeg sitter der helt alene, det regner bare ute, jeg er fære deprimert. Men nei, jeg vet ikke, jeg har bare følt på det siste at jeg føler meg skikkelig alene, og jeg vet egentlig ikke helt hvor jeg vil med det her, men det som er at jeg har jo snakket om følelser og sånn tidligere, at jeg føler kanskje at dere tror at jeg er mye lykkeligere enn det jeg egentlig er, men innvendig i meg også, så er det en demon som herjer. Som forteller meg at du er ikke bra nok, du er ikke klok nok, du er ikke, ja, du er ingenting, du er bare et søppel. Og jeg vet at mange av dere er veldig glad for at jeg legger ut det her, at jeg kan snakke om sånne ting uten at det blir feil på en måte. Og jeg vil gjerne at psykisk helse skal snakkes om. Det er veldig viktig for meg at du ikke sitter der og gnager på følelser alene. For det er jeg mester til, og jeg vet at det blir ikke bedre hvis jeg gjør det. Men allikevel så er det litt sånn den følelsen du sitter med at ja, men hvorfor skal jeg plage noen andre med sånne følelser? Hvorfor skal jeg gidde? Altså, hvorfor? Ja, hvorfor? Men snakk om det. Altså, snakk med helsesøster om det, snakk med familien din om det, snakk med en venn om det, snakk med en du ikke vet hvem er om det. Bare snakk om det. Fordi jeg vet at veldig mange av dere føler det sånn ganske ofte. Jeg har en historikk med psykisk helse. Jeg har vært innom psykiatri og ja, veldig mye historie med det her. Og jeg har min måte å håndtere det på, men det betyr ikke at min måte er den rette måten, fordi min måte er rett for meg. Jeg prøver å bare telle til 10, og senke skuldra, klarne hodet, og når jeg kommer til 10, er det ikke bedre da, så begynner jeg om igjen. Og jeg prøver også å få det ut av sinnet mitt, altså prøver å ikke tenke på det, men sånn som nå i dag, så ble jeg veldig overveldet av følelsene. Jeg har en veldig tendens til å late som at alt er bra, og alt er fint. Helt til en knekk der kommer. Og det er sånne ting jeg må jobbe med, og det vet jeg at veldig mange av dere også må jobbe med. Fordi jeg vet at jeg er ikke den eneste som har det sånn. Langt ifra. Det er veldig mange som har det sånn. Psykisk helse er tydeligvis tabu i den norske kulturen. Og det er egentlig veldig synd, fordi alle har en psykisk helse, enten den er god eller dårlig eller middelmådig. Vanligvis så har jeg en veldig god psykisk helse, men iblant så kommer den lille demonen fram og bare griper tak med meg igjen. Og som jeg nevnte i sted, da, så føler jeg meg sånn som nå, så føler jeg meg som søppel, at jeg ikke er verdt noen ting. Men hvis du da tenker på det engelske ordet for søppelbøtte, jeg føler meg jo nå som en søppelbøtte, ikke sant? At alt bare detter på meg, og ja, jeg må bare samle på alt sammen. Det er jo det en søppelbøtte gjør. Men tenk på da det engelske ordet for søppelbøtte, det er jo da garbage can. Garbage can. Det heter ikke garbage cans. Så alt handler egentlig bare om tankegangen din, tenker jeg. Det er i hvert fall min løsning, men som sagt, altså, det er ikke et fasitsvar. For meg nå, så må jeg bare rydde litt oppi her.
Og etter det så er jeg nok tilbake. Og jeg føler meg egentlig mye bedre nå ved at jeg da sitter og snakker med meg selv med et kamera. Og bare da fått snakket om mine følelser. Fordi de spiste meg opp nå, rett og slett. Jeg har nå sittet siden, jeg tror jeg våkna klokka 8 i dag. Og nå klokka 11:30, ser jeg. Og jeg har ikke kommet meg ut av senga. Altså, det er en sånn dag, altså. Jeg fungerer ikke. Men alt. Alt det ordner seg. Det gjør det alltid. Uansett om du må gjennom et helvete i livet ditt, så vil du alltid komme gjennom det. Og etter regn så kommer det alltid sol. Og over skyene så er himmelen alltid blå. Så alt som skjer med deg, med livet ditt, alt handler om hvordan du tenker. Jeg prøver alltid å se koppen som halvfull i stedet for halvtom. Og jeg har opplevd veldig mye i livet mitt, så hvis jeg da hadde endret til en negativ tankegang, så hadde jeg hadde knekk helt under. Men for meg også så hjelper det veldig at jeg føler at jeg betyr noe, at jeg kan gjøre en forandring. At det er om The Sims, og så det gjør noe med det at jeg føler meg som bare dritt. At jeg føler at jeg betyr noe for noen. Og jeg vet at enkelte mener at jeg er såpass gammel nå, at jeg burde begynne å tenke på litt mer viktigere ting, som for eksempel barn og hus og lån og alt. Men jeg føler ikke at jeg er der enda. Og er ikke det viktigste at jeg må gjøre det i mitt tempo. Og i tillegg, altså, sånn som jeg snakket om tidligere, The Sims har alltid vært en redning for meg. Når jeg satt som tenåring med de verste depresjonene, og hormoner og alt, så var det da The Sims 2 som var min utflukt fra verden. Og det er nok derfor det har vært en så trygg havn for meg ettertid. At jeg føler at, vet du, det her er noe jeg kan. Det er noe jeg kan. Det er noe jeg mestrer. Og det gjør noe med deg. At du føler at du kan gjøre en forskjell på noe. Så der vil jeg faktisk takke dere. For at dere ser på videoer og legger inn kommentarer, sender meg meldinger på Snapchat, Discord, Messenger. Jeg vet ikke helt, jeg føler kanskje at det her er litt mitt kall. Å hjelpe andre med sånne ting. Men alt skal bli bedre nå. De blir alltid bra til slutt. Men nå tror jeg kanskje at jeg avslutter her nå, og så skal jeg prøve å få komme i bedre humør i dag, og få en god dag ut av min egen bursdag. Ikke sitte her i senga og grine, liksom. Men som jeg prøvde å si, at det er viktig å snakke om følelser, og bare det jeg har fått filmet inn her nå, det hjalp egentlig veldig for meg. Så inntil videre da, så sier jeg takk for meg. Tirsdag 12. juni. Jeg overlevde dagen i går. Humøret mitt ble mye bedre etter hvert. Jeg endte opp med å dra og spise middag. Så det var egentlig veldig hyggelig, og det ble en ganske god avslutning på dagen i går. Det ble litt bedre vær, så jeg fikk litt bedre humør. Så etter at jeg da filmet inn forrige snakkerunde her, så tok jeg meg en dusj, og jeg følte meg egentlig mye bedre etter bare det. Alt handler om hvordan du tenker, og hvordan du gjør ting. Og som jeg sa da i går, at det er ikke noe fasitsvar på hva som funker for alle. Dette er det som funker for meg, og da bare prøve å få tankene på andre ting, og prøve å endre innstillingen min fra da å være litt sånn negativ til å få den mer positiv. Så jeg vil jo egentlig bare da
takke for alle gratulationer som jeg fikk I går, og det var egentlig veldig hyggelig å få så mye oppmerksomhet. Det også var nok noe som gjorde at jeg følte meg litt bedre etter hvert, og at jeg ikke følte meg så veldig alene til slutt. Så alt, det blir bra til slutt, enten man ikke tror på det eller ikke. Men da tror jeg at jeg vil bare få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!